Jeg har omkant du gjørst før King James vi tog tankan om at at hun skal kappast vi hinner og vinna og hinner og i prætikarastålen eller prætikostålen rundt landet og i kyrkjen og i baptistasalen og så vi er til omkant vi tanken er. Og det som jeg faktisk langt og kan frøast iver, det er at nå er en rattur autoriteter kommet ut av føreskunn. En antiokiskur, bysantiskur autoriteter, en rattur autoriteter. Altså folk kan se hva det vilja at aljevas nedåt, hva er det slukkan setningsbygna som at det er. Hverjer komner vår og ditten og datten. Hvor gittin vær og alt det der. Hvor skriva du så? Ja, hva gjer det? Hva gjer det allvar at hos? Ha? Hun tåsar ordentligt. Og ønsken som jeg tåsar vi enn kan si at det er bøntin jeg inn i om her. Jeg skiljer seg hva stendere er. Det skiljer alt. Og hun tåsar av sin egna hot. Hun tåsar font. Det er jo ikke så font at du ikke kan skilja det. Det er akkurat som vi ønsker King James, og tås av font, men øynene for som vil, kan skilja henne. Nå som jeg begynner å si, og det er faktisk det eneste poenget vi kom inn til, det er det at ja, en rattur autoriteter, som jeg sier, etter søste fyrir tås av, det kan være fløy flikvandlige mykje, alt som Luther og Zwingli og Calvin og allir sér skrifa av utanfyrir bøyblina. Det er ongin autoritetur yfir höfur alls. Ongin autoritetur. Det er mannur. Det er rætta, det er einasti sanni autoriteturinn. Det er ein rött etterferandi tøying av du rætta textnum. Og ég hef langt sagt það. Det er ljóa grúlega frekt, lett það svo bæra vera það, men til sannhóitt. Ein rött, punktli, fullkomliga rött tøying av King James yfir að förrist, betri enn nökur tøying av nökrun grískun texti. Tøy at, om það svo hættu 30 prestar og teologar tøytt, Theodor Besa frá 1585, svo hættu það gjört fóilir, það vætið það gjörst. Það eru fullt af snavingastöinun og textnun, bæði til hebraíska og gríska textnun, snavingastöinar, som þú mást hefa ratta gróju á, ratta gudslæru og fyrir að kunna velja það rætt, fyrir að kunna grója það rætt, fyrir að kunna reka akkurat plett og til það sem King James tujarnir hefa gjörst. Enska King James AV 611, hon betri enn nekar grískur textur, skal bara hálsa það að segja. Hon litt hagri, hon fúinpolera, hon stort endalega, bums, hattu það, tekið á lífið. Guds orð á einu moderna máli, ábrótt sýðan 1693, fullkomlega nýð til minsta prikk, Cambridge Standard Edition, ja. Yeah. Det er det som jeg har lyttet her i dødsene, og det er det som jeg har tøyt punkt fyrir punkt, fra komma til komma, år fyrir år, giver hverjun stævelse gætur. Jeg sier hverjun stævelse gætur. Ja. Og falken har langt nu brukt den i 2 år nesten, og jeg fag ikke nekvar attemeldingar om foiler, altså. Det er ufætelig alluti. Her er ongir, altså. Ikke nekvar foiler. Og her er langt og fjóra kvar suja skifti ut i bautsinni fra fyrstu prenting til eru prenting. 6 suja, eller 2,5 til samans suja. 6 text suja og pluss allar til fyrstu sujinar i bautsinni blir skiftar ut. Ja, fra fyrstu prenting til eru. Tøy at tøy hadde ikke råd at skifte alle platner ut, tøy at det prenta vi gamlun prentmaskinen, at det tungar blodsplater som kostet unna Sørens Rikvo. Ja, så jeg fikk vite at fjøra kvar suja slapp det skifte ut. Og til glæv for nu, til annars hadde jeg haft rattet negg for negg,
Men stedet for nå blir vi bare feilene rettet her, til å si at ting som ikke prøves at enda venda og omåra bæra til bæra fyrir ja, nær sagt, fyrir stuttlöga skild hei nær sagt, det er ikke blivit gjørst, ja, så det er bæra fæler rattægir og folk som jeg sier hefur langt og brukt anna sujane sommar 2011 holdt anna år og jeg finnst meldingar bæg ur Danmark, ur Havn og Klaksvík, Sore og alla mögulegsta anna om det har funnet en slæfoil, en stævfoil eller alt eller annet eller av akkur forslag om at akkur betri år, akkur rattar i år imot til King James øysten til eia og det er så blivet gjørst fra første prenting til ære prenting, ja, men altså som jeg sier, ikke negg men det som er frøy mye for det er at man kan åpna bøtjena. Og hon er rødt, år, setning, vers, her er alt rødt. Det er det. Ja, altså det er det. Det er vøyde sjølvor, mot egna hjärsta vøyde. Jeg har søren den som er rattlis i bøtjena nu, 13 ferer, hvis ikke 14. Nødja testamentet. Ja. Her er... Hon er rattelig i orden. Det var ikke sjølvor. Ja. Og jeg kan heve henne som en autoritet og i munnen Guds løyve. Guds år. Altså, jeg snakker om okkurst, hokser om okkurst, tåser vi omkring om okkurst. Jeg kan ikke lære meg lykke for etter bøtjene. Jeg tar stender her. Og så mangler det ikke. Og til rett høyt. Det stender god vær til kjennergivende kjøtene. Fyrir Timotius 3:16 Það stendur í Lukas 2:33 að Jósef og mögur hansara ekki mamma og pappi hansara eða fægir og mögur hansara som það stendur hér og í báfun hinnun perversjónun sjátkum náinu stendur Jósef og mögur hansara, ja, og dömi allan við jöknun fyrst er hansar bara 5 tjei komum við i Romarbrevet 8:8 kommer allt vi. Romarbrevet 11:6 kommer allt vi. Efesus 5:30 kommer allt vi. Uppenbarelsen 8:11 kommer allt vi. Uppenbarelsen 2:20 och minns vad värst det är här som det ständer. Och tjuvnar av tajmon som är frälst, eller folkaslöjna av tajmon som är frälst, skulle gänga ljuskansare. Hina sier släckte, hina sier bara... Falkaslöin skulle gengi ljósjansara. Akkar som öll skulle bara vera frelst. Nói, það verða slett, það verða ongan tói. Nói, það verða þeir innanfyrst dægin og það verða þeir utanfyrst dægin. Það verða það altså. Það verða falkaslöin af tóimun som eru frelst som koma gengi ljósjansara. Það sigur Søren Dansme Luthers að tóing frá 1545. Það sigur Søren Dansme Kong Christian sin satta tóingin frá 1632 æsini og King James 1611 og föriska King James Nýja Testamenti 2011. Ja. Her er allt rætt og så kunne dit skøyna dykkum Vidal og Viktor. Jeg skøyti og hvað það sía þar eru fullir í fælun og hatt eru ikkje Guds år, hatt eru angin autoriteter og dæmon eivir höfur. Ja. Aleksandrisk skræpa hef ég sagt tusenferir og sigi það enn og enn affer til kunnu tala við dæmon, til kunnu brúka það rundt um og affarja land og hverjum pinsasæli, hverjum baptistasæli, hverjum misjánshúsu og hverjum kyrkju. Ég flæti á það, men hatt eru ikkje Guds år til tala hús. Það skal bara alls að það kunnu sía. Hatt eru ikkje Guds år. Hatt eru aleksandrisk skræpa av Guds år. Perversioner av Guds år som ikke kunne kallast Guds år er tusen av oss av feilen og til å finne hjemme paven danser vi ikke oi paven danser vi ikke oi til å finne vi ikke oi til å kalle jeg ikke Guds år til å kanskje du kalle hvert du vilt jeg var bare til å kalle du hatt av Guds år til å gjøre tusen av oss av feilen oi så er du klikka vår oi heisen og støyn deg ur hjertan til hva du erst. Ja.
Det skammes ikke engang vi å si der. Det er bare nøyder til å si der. Det er bare nøyder til å si der. Ja. Jeg skal så tusenfyr helter her vana ratta bøybel år fyri år ratta bøybel punkt fyri punkt allan vegin í gjøgnum enn at her var nakka Alexandrist lost sum kalla seg bøyblia ella bøyblian at kanstu skøyna der við ta sig der bara akkurat sum er Matteus 8:23 Soi ein jomfru skal vera við barn, ikki ein mótj. Hygg og jóra bøsna kvæta mótj er til ein ung ógift kvinna. Til ein mótj er ikki ein jomfru. Jomfru Maria vær sørin dansum ein mótj, nei ein jomfru og til loksins blivi rætt. Matteus 8:25 Og kjendi han ikki fyrir hon hei borið fram sin fyrsta fødda son, fyrsta fødda. Jesus vær han fyrste fødde. Du kan lika en læra til at Jomfru Maria 88 baden at han Jesus. Nei, han var henne fyrste fødde. Ja. Matteus 4:4 17 helten stendur ikki klombr og nú, men stendur ber akkurat sum ta øyra vera. Men av hverjun orð sum utgangur utur munni Guds, ta stendur nú rætt. Matteus 5:22 her mangla her hava orðne utan grund mangla og ta alsa perversjón av Guds orð. Nú standa dei við og angin spurningur settur vitta nær jontur. Til satans år å skrive under hverjum verset stender ikke de eldste og mest allutende humbukutfall de manuskripten som tar mange vid tar det snakk om mest allutende til Vatikanus, Alexandrinus og Sinaiticus til det tror jeg alexandrisk perverteringer av Guds år åndkjanna som satan kan skøyna seg vid nere i helvete ja Ta fellaiti á mi segi. Eg hef angar respekt fyrir þessum lortnum. Oi. Matteus 9:9. Tu ikki komna kalla hina rattvísu menn syndarar til omvendingar. Stendur og Luther, stendur til gamla dansku og stendur King James og hasi orni om til omvendingar mangla og í bavon hivnun perversjónunum til sleva yfir. Ja. Jeg sier satan kan skøyna vi sagt om hun når jo i helvete jo i alle ræver vi alle som sviker profeten ja at det ikke Guds år nei det for løyte ja ja nå ble jeg bare tjøkket ned i sin tur Og i Matteus 13:1-3, Jesus sier vi tøyr, heva til skilt allar hesa lúter, tøyr sier vi hann, ja, herre, og herre manglar og hinum bøyblunum. Herre, yes, Lord. Ja. Ja. Det skal bara sier du kun. Matteus 18:11 og tu menneskesonen komin at frelsa til som vær bursturmist. Hatta stendur ikki klombrun, tu at og tømmer røyn og manuskriptin og hatta manglar nir og alexandriskun perversjónum og at senda klombur um ta og sig hatta øyr og verðagun sé stand til til að so eiva um Guds orð Haradal so eiva um Guds orð ja ja. Oj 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 oj. Och ett annat år som tar slett ju hava vi oj. Sjönon testamentet, Nya testamentet, det är Nya testamentet. Tar sig Nya sottmalen. Tar brukar slett ju året testamentet.
testamenti det rette ordet. Matteus 26:28, og tu hetta blómut hins nudja testamentis. This is my blood of the new testament. Ja. Tida ratta. Tida ratta tuin ikkje nævast nær. Skal bæra holdsa det kunne sija. Ja. Og så vujari. Lukas 6:11. Søytne helten av versen hun hevur mangla i bavan hinum bøyblunum, og omkann stegi her. Sannlega sigir tykkun, teg skal vera møyri uthaldlit tja Sodom og Gomorru, og dømsteginun enn tja tui stegi. Öllas i orinja og mangla. Ja. Og dømi atana. Tykkun halda mig verið ræflega ljótan. Jeg fløyte, tvei falsk fløyte av det kvettig sida. Jeg skuyte av hver følge folk kalt rommet. Tenk hun alt om å være svekan i høtten. Jeg ikke svekan i høtten. Det skal bare holde seg til å kunne sida. Ja. Jeg ikke svekan i høtten, nei. Nei. Jeg elsker Guds ord nev mykje til å ha tøyta alt som det ja. Og så kunne det halda hva det vil, ja. Ja. Titt her. Og så vujar. Lukas 2:33, og Josef og mauer hansara undravast at har loter som var tala i rum han. Josef og mauer hansara. Hatt det som tar røyne på uten sia. Tar sia Josef og mauer hansara. Ja. Hina sia fejer og mauer hansara. Det är en perversion av Guds ord. Skal bare holde seg til å kunne sia. Ja. Og Lukas 2:22, ta i rønnsanar det hennara samsvarende lov med oss og sier. Her sier perversjoner, ta i rønnsanar det torra, som om Jesus har brukt for rønnsanar døvun, slett ikke. Det som at det taler om til åttlanda som stender i mausebøkene, 3 eller 4 mausebøk, om rønnsanar det når tjener kono, som har gjort på atten i åttlanda såret. Og det var tja Mario. Til her du katolikkaner ikkje tåla til at Maria skulle ha brukt for nokon rønnsanar døvun. Tar vilja hala Jesus nyer og lytta Maria opp. Du hon vil kalla co-redemptrix. En medfrelsar saman vi Jesus. Til totalt blasfemi. Ja. At det tver blasfemiskar perversioner av biblion til tala ur kvarjum talarstol i fyrjum. Ja. Og vers 3:40 øystene og Lukas 2, og ta i teget og fullført det han som til vent og attor dvalde badne Jesus etter i Jerusalem, og Josef og mauer hansara, visst du ikke alt du. Ongen har sagt vi til, eller om til, navnet av pappadunnen og så mammadunnen. Men til tilfellet av Jesus, Josef var ikke papi hans, iver overalt øyelig ikke. Og kalla han papi hans blasfemist, skal det bare holde seg øynene hver enn å si. Ja, det kan holde seg øynene hver enn å si. Ja. Og i Lukas 4:18, Andi Herrans pjammer av til at han har salva meg a prætka gleibåskap fyrir en fatekko. Han har sendt meg grøyn i hjertabrottnu. Manglar ut alls perversjon av Guds åre. Skånd ikum jæsten lorsknu. Skålda nýjur blæsta vekk. Fæt ikum en orglja bøybil vat sikna nøyit ikum. Olvara tås. Ja. Yeah. Holt ærligt altså. Olvara tås. Ja. Ja. Og
og så var jeg fæg var her han skilu chatamon Lukas 11 her manglar ein rikva chabavun tvoi men sæli Lukas 11 ein fyra setningar fæg var som tekni borstur ja tær vi tosa nei kun fyr han skil fant chatamon og Nei, det skal så søren danser med være alt på plass i denne bøybel. Annars det ikke godt sår. Nei. Det det ikke nei. Det er det altså ikke. Jeg tar kanskje kjoppe høyt i Amar 4. Jeg sier det som du kan slippe kjoppe høyt i Amar 4. Men du har kommet inn av Møyna Søyo. Og her har du altså sann løy kan akkurat som han Tål du ikke han, så kan du bare fra lort etter noen øren. Du pjørs har lust etter meg. Nei. Du pjørs det ikke. Det gjør takk om du vil. Igen. Johannes 2, 20. Jesus gav ikke fotlom falsk å drekke som hinna boer. Perversjoner av Guds året sida. Nei, her stendur, her øyre standa. Og sier vi han, hver og en medver at byrja vi setter fram godt vun, og ta i menn hava vel drutje, ta det som verre, men to hever gant ta gau av vun inntil nu. Ta i menn hava vel drutje, when men have well drunk. Ta i der hava drutje, vel og virlige, av vunsaft, ta vær ikke fermentera vun, ta i drukko, vun tja gjøtun og vær, og i prinsippen bare vunsaft. Vunnsaft, ja, ribbenasaft, det er akkurat hva det er. Tek det av livet. Jesus gikk ikke skuit fotlur med å lære på en heldre kjans av lærersvann der. Og at det var ikke en drittjuvarsla han satt til, og han gav ikke fotlur for alt jeg drekka. Men til det som boar hinner, og så kallar av bøyblen der, lærer det kun. Jeg skoit ikke om at her, jeg har anstygt fyrdomen, og et annet, jeg kan slett ikke geng og gjennom møgnighet som brukar det her bøyblen der. Tui sit ég bara einsmallur, ég kann okkar stann genga. Ég kann ekki genga inn á mænjöld sem ekki elskar Guds ord. Nei, það kann ég ekki. Slett ekki. Og kann svo slett ekki genga inn á mænjöld her som pastorin og gassaregjum lesur upp ur bøyblinni og pura klart skriva stendur men så hans sér að tala til at bústu for að klara til som hann akkurat vil lýsi. Og í fimm parstum, nei, Her, det kan ikke, og så er plass kan ikke stå inn i alt. Jeg kan ikke stå inn i et slukt hus. Nei. Jeg kaller det synagoga satans, da jeg hatt det en gang for ikke. Jeg hatt det ikke Guds samkomme en gang, slett ikke, nei. Gjerninger av apostlene 8, 22, testender i Klombrun, i Kvossyrkjadal, purasta i Klombrun, og i nekvun nudjum bøyblum manglata purasta men her stendur og Filippus segi om tu trust vi öllun hjärsta tøynun kanst tu og han sverar jo segi er trygg vi at Jesus Kristus er sonur Guds og så vers 8 og han beig vagnun og standa stillur og tar fjóru nýjur bægir inn i vatni beig Filippus og hirmevrin og han døpti han ja yeah. Utom nudjum perversjónun Her sier han bare, så i hele vatten, hver får han mer av være doktor, og han døyper han bare. Han døyper han bare, utan at han jottar at Jesus Kristus er sonur Guds. At han tror vi öllin hjärtasyn at Jesus Kristus er sonur Guds. Ja. Om du tror vi öllin hjärtasyn kanst du, til det som stendur her. Det er en treit nemlig af fyrir at blå doktor, til er at du trorst. Å, Jesus Krist, annars kanst du ikke være døytter. Tog er at det fjerna og i katelskum perversjonum, og det er det som Dalhav Givjokkun, og en av katelska perversjon av Guds åre, og ta i den og ta er til ikke Guds åre. Så simpelt er det. Ja. Ikke Guds åre? Nei. Slett ikke? Nei. Slett ikke ta i, altså det er dømt der som verande ikke Guds ord, ta i den rette komen, det er det som jeg vil si. Så langt man ikke bedre hei, ja så verdt at jeg, man tar hjemme noen om skyldning, men ta i den rette bøysene komen, nu har du ångan om skyldning, mors. Ångan i alle verdene. Oi. Til tattoo. Halleluja. Ja.
Jeg sitter bare her, kører bare av en lutt. Roma 16, for jeg skammes ikke ved glede bådskap. Krist manglar henne bare en perisjon nå. Eller perisjon nå bare. Det kunne lett man si at det. Til dess vegna du ønsken for døming til time som er i Kristi Jesu. Hver er gengi ikke etter kjøten, men etter andan. Roma 8, 8. Helt enn du mangler. Sånn helt enn du mangler kjøtt av mån. Stakla nå. Ja. Perisjon nå. Ja, det sier bare akkurat som er. Du kunne choppa høttig, du kunne drepa mig, du kunne blekka mig sjekk, men jeg sier du kunne sannlöka han altså, drep mig bara, akkurat som du vilt. Ja. Efesus 3:9, og at få alla menn að sjá hvert er samfella löndardamsins, som fra byrjan veraldarinnar hefur verið fjaldur í góti, hver skapa í alla lútir við Jesu Kristi. Sagt du? Hina bøybna sier bara, og gode som skapar alla lotir, hendan sier, vi Jesus Kristi, by Jesus Christ. God skapar, men han brukte Jesus Krist til det. Jesus Kristus vært han som skapar, samma vi fægir nun. Ja, ja. Og du kanst enda sier det, at ta i god skapar, ta varda Jesus Kristus som skapte. Halleluja, ja. Efesus 3:14, fyrir hesa grund bodji knæmoyne at fægir vars Herra Jesu Kristus. Hinna sér bara fægir nun, ikkje fægir vars Herra Jesu Kristus, sér það ikkje. Efesus 4:6, ein god og fægir allra, hver er oman fyrir allt og gjögnun allt og ui tikkun öllun. Hinna bor mangla orði tikkun. Það sé að bara hann er úi öllum og það er hann pavinn dansinu ekki. Skal það bara hálsa öllum fyrja landi og segja. Góð er ekki úi öllum. Hann er úi tæmum frelstum. Ja, til hvað hann er. Ja, ná ég kund fórsett hér, nú fær ég að gefast. Vel að lesa 8 dömi að 33, Filippi bæða 4:13. Ég megnin ger allar lúti gjögnum Krist som ger mig sterkan. Ég sér hér, þannig að þetta að Bíblinn sigur gjögnum Krist som ger mig sterkan. Til hver som helst, Kristus er fullkomliga fjärnavur í perversjónum, men hann búir í til röttu búiðinni. Tói kannan auðvita hitt nudja testamenti vors Herre og frelsara Jesu Kristus. Og þeir auðvita Luthers æstni, og þann gamla danska, das neue testaments unseren Herrn und heilandes Jesu Kristi. Og þann gamla danska, det nye testament vors Herre og frelsers Jesu Kristus. Og King James, the New Testament of our Lord and Savior Jesus Christ. Og føreska, hitt nusja testamentu vars Herre og frelsare, Jesus Kristus. Hettir hansara nusja testamentu. Hina boar eru perversjónir Origens, Clemens og Philos. Og Satans perversjón, som ikkje er Guds år. Da kan det ikkje kallast, ta i tæn datter, komin. Ta er det her dømtar som verande falskar, to nu ta sanna komi. Ta sier der, akkurat som sannløgjen skal ljóa. Og, men du brukar som du vilt, du brukar hva du vilt, du kan bruka satansku bøyblina hvis du vilt, du jeg var nei, altså bøyblin hefur søren dans med tøtni, for jeg trykk vant. Ha? Hun ikke Guds rødd? Hun ikke Guds år? Du kan ikke halda bøyblina opp og sige, jeg trykk vi hver en år her. Ta det er tusen av oss av feilen og tusen av oss, ikke bare fem, ikke bare hundra. Nei, ikke 500, men 1500, eller 3000 i tjøkken Nye Testamentet, og 8000 i tjøkken alt, alle bøyblene. Det blir slik til, Ja, nå har vi finnet øyne, så vet jeg hva det er bare en feiler og gjør. Ein. Og så grænja folk om, ja, men hun tås altså som mæsselig henne. Ja, lett henne færre. Lett henne færre. Då er at elska henne nok til at elska til at hun tås her. Hvordan hun tås her, men hun tås her rett. Det som stender ui her er pura rett. Det var ikke.
Hattie blotchen. Hattie ui blotchen. Ja. Hattie nu giljantina to. Chop chop. Nå var det hos, alltså det är... Jag vet att hon säger det rätta nu. 100%. 100%. År för år. Allt åren är. Ja. Jag har haft Luthers av Bibeln framför mig. Gamla dansko. Jag vill kyrkjubö i Marie kyrkjubö. Jag har fått fotografera Gudbrandsbibeln här. Från 1544 till kritiska verserna. Jag har haft allt. Jag har ringt till Uslands spurt. Og en prestlærdan mann som heter Thorgils her ivri spurt han om han ligger inne via en her Guðbrandsbibel. Jeg spurt han om onkur ting, onkur år, onkur ting som stand her. Ja. Og så har vi tøyt King James, altså. Ja, til hana som jeg har tøyt, men jeg har brukt hina til at underbygja da vi, til at raføra med vi, men i prinsippen om King James, altså, år for i år. Og þetta er rætt, alls. Þetta er 100% rætt, alls. Ja. Virkilega dóiligt. Virkilega dóiligt. Og... Nei, alltså, hún skal bara finnast. Hún skal finnast, ikkje á enskun. Hún skal finnast á föreskun, svo föringar kunnu lesa það, skilja það, fóa Guds orð við. Og er nøgtur við bara, alltså, bara til vorst... Folk hefur hana og folk leser hana, altså ég flöyti á hvert Bals prestar prætika í Bals kyrkju. Þegar flöyti á þar kunnu prætika hvertar vilja. Her er allir fagst að þeim er frelstir að lúka og stekka þetta sama. Men jeg var jo bare til at autoriteterne i Guds året skal finnes av føreskunn. Så det er at tøy du snakker vi et menneske om okkur omkring doktrin, så skal du heva til rette, og i Bibelen skal ikke føre etter doktrinerum bøkken, du skal ikke føre ut til filosofi, du skal ikke bruka apologetics teknikker og alt mövligt. Du skal ikke stelle på deg selv til å vinne det. Nei. Du skal teka Guds svør fram og høtje høtje av folk. Simpelt hen. Eller høtje høtje av liknende om ikke annet. Ja. Helder til. Ikke folk, nei. Kjøpa liknende av vi Guds åre. Skriva stentor og til. Og her stande jeg. Og i røy tikkum til å gjøre det samme. Det er man hefur bøyblina til. Ja. Ja. Og jeg persónliga, etter at hefur tvittat og nú tar jeg bøytet ut om allt land, at bæra til að folk hefur það. Og folk kan lesa það og við songinu er það fyrir að sofa eller stólum og hver som helst. Og til þetta rætta. Ja. Så kunne prestene gjøre hva de ville. Og baptister prætte mennene og pengepinsene. Jeg får ikke takke meg av tøy. Nei. Hette for sannløkens skilt. Og for Guds års skilt. For vi skulle ha en hakste autoritet. Og en røgnan autoritet. Føylafrøyan autoritet. Myndeløyka. Ja. Og en av føylande bøybliu. Og i langtene vøyde til at de som elskar bøyblina, de som kom að bruka hesa daglitt, lesu i henne, du veist, ari og dårin, de koma vi tøyni að bruka henne austin til að prætika vi, það vøyde vel. Ja, allt annað yfir í höllu. Ja. Men det er ikke allt som hefa. Det er ikke allt som hefa. Vad ska man ska säga? Vad ska nu ska kalla det? Ja. Det är ju allt som tårar. Som är blöjter. Och som är tårar inte. Som är manslöjter. Dem kan man inte tacka sig av. Det är det. Jag kom ni hållt vid folk som tar jag har sagt att
at alexandriska biblir er skrepa. Jeg har faktisk sagt det, så det er skrepa. Det er jo ljøtt år å bruke, men så sier dere for meg, jeg har ikke biblen til Victor i skrepa. Altså, og en tar folk som sløydes for å være textus receptus folk, textus receptus, til den teksten underliggjende for King James. Og så forsværa dei en av bøybel som 75% alexandrisk. Ta hever man en av alexandriska tankagångt. Sæst du? Og forsværar alexandriska bøybler. Det er brist til. Nei. Det er brist til. Jeg vil si akkurat som jeg følte ikke til synd å si at allar alexandriska bøyblir satanisk skrepa. Ta i den natta bøyblin kommin, ta hin fullstendig han dømt altså. Total skrepa. Og hon skrøy som en slanka altså. Ja. Yeah. Og skal bare hivas det ut, altså. Hun fotlig feilun. Og jeg ramt seg bare nokkur fadømer, jeg bare blei, jeg gjør mykje testamentet, og gjør skvaldet. Vil du sutja alle holdina så fer inn av kajadvkomper.com, så sarsk du. Og hvis det ikke nøy vid det neka som helst, så er du bøytur, altså. Fullstendig er bøttur til å være angandig elsker Guds ord. Hvis du fortsetter vi å bruke alexandriska skrep og alt annet til. Ja, så var det jo ikke. Så var det jo ikke. Så har vi ikke tog å snakke av det til, altså. Nå, så jeg sier hva som at når jeg tror at jeg vakner i morgen, så husker jeg om alt det som jeg sier i kjørskvold. Det eksploderer, så er det så umære. Skal jeg legge at her er ut at det er så ekvis litt. Nå er det så ganske spekulerer jeg på at han har løtt. Hatt det pure på sitt plass? Alexandri Kjeld, pure på sitt plass. Det er akkurat hva det er. Alexandri Kjeld, så pure på sitt plass. Ja. Jeg vil mjukur vi korruptioner av Guds året. Det er just on sjolvan korruptan. Altså, det at vi mjukur vi korruptioner, det er just on sjolvan korruptan. Det er nøyder til å sige om hatta. Hatta er ljøtt, hatta satanist, hatta maskuma fyrir, og så er. Ja, det er nøyder til. Og til ikke lykke mye, til ikke, det skal ikke bare renne sammen, bare bli alt løgne av jo. Nei. Den røgne bøyblen skal holdes røgn, og den skittene skal dømes som skitten, og den skittene skal kaldømes som fullkomlig er skitten, faktisk, til det øyneste rettet. Og jeg vil si akkurat som til hei vil sint, som jeg ikke har sagt som jeg, det har jeg falt som synd, ikke har sagt som og har sagt det rettelige kraft og tilbake framleggende. Det har jeg synd, fyre mer altså. Jeg er nødt til det. Slett i vil høve ikke noe galt, jeg kaller det skrep. Det er akkurat hva det er. Skrep har ganget vei. Stinkende, altså kaster. Kaster skrep. Akkurat hva det er. Ja. Yeah. Ja. Ja. Til det. Nå, jeg har vært til Trøy med oss som jeg kjenner, han er ikke frelster, han er ved inn i Kajad Vekomper. Med oss som jeg ofte snakker vi. Og
og han fyllt vi arbeidene hisner tøyngar arbeidene han sier til han er inne kjv.com at her, altså, her er han ikke skil og i tøymbaven Victor og Dahl, her er han ikke skil og han er jo veldig jo noen dømer her hukt på munnen her at det her hatt det beslekt til han sa det vel annakvart er King James biblian tan ratta tan linjan eller hitt ja yeah. Og man fer ikkje ny til Alexandria etter biblina holdt ærligt til høvudsetet tja tom ringast og falsklæraren og i frumkristne gnostikaren og tar etter høvudsetet ned i Alexandria og man visste det oppi i Antiochia og Israel, Jerusalem at nere i Alexandria var det byrja at korruptera Guds år langt om 120 og fram etter 183 fram til 203 Oregon, Clement og Philo ja og så satt ni oss ni ein som at Eusebius oppi i Caesareo han gjør det halvt trus nødje testamentet fyrir Konstantin og i år 300 eller 311 Konstantin skulle hava halvt trus nødje testamentet til ta nøystavna og katelsk og skåkina ja det var bare et politisk plott fyrir a bjarga rujinun og hver fyrir han etter manuskriptun han fyrir nyr til Alexandria Så a katelska skötjan var byrja Hon var byrja A fullständiga falskum grundalegi Och tog hon bliven till Ta stora kolosse Ta stora monster som hon är i det Och herren ger sig klaran Till att hodja hodja av henne Hodja hodja av henne Lorsen Ja Tack och lov Halleluja Trufalt halleluja Åren herren kommer att stovna Åren herren kommer att stovna Suttet tusenare rydde fra Jerusalem Här som han var konkur i Jerusalem i tusenare Fram efter Som kött för att komma till lockon Så trygg vi är vid Horsta Falken vi säta, falken vi profeterade Att Rom, byren Rom Og Vatikan, katolska skötjan som kallar sig tan höjla i bojurin. Det är den mest vann höjla i bojurin, när kan du vara? En rom kommer att vara öjlagt. Fullkomliga öjlagt alltså. Ja. Medan han sörste paven rävor. Paven nummer 111. 1112 var det Det är uppenbart han nästa på aven att han händer ner som är nu. Han nästa verur självur antikrist. Ja. Vi lever alltså, jag säger det av ett ikon, vi lever i tajmen. Sörst och av tajmen, sörst och döven. Heimen som vi känner nu för att brötast. Alltså testa inte bort fyrir framman. Är du ung så kommer du att uppleva det. Ja. Tre heimsbardagi ständer. Rattelian är. Västerheimen kommer att vara bomba av sundru saman. Det kommer att vara så dolka. Du kommer inte att kunna gänga i Västerheimen. Du kommer inte att kunna välta ett äpple nästan. Folk kommer att flytja ner till Karibiska havet och Afrika och Alla möjligheter. Ta i fattakast i London, Rumänia och sådana här. Folk kommer att flytta ur England, Tyskland, Frankland, Amerika. Ner till ta i fattakast i London som de har traska och kua. Och inte vilja stola. Rumänia, Tjeckia, Afrika. Och Filippinerna och annars slutland
som ungen kommer att huxa om ta i krutjuverur ungen kommer att färde här här kommer detta flutja att han har tre hamspar det ja men vi ändar han har tre hamspar det vi ändar han så kom alla tjaunar nyr och Israels flötter Armageddon krutju. Og til det som antikrist, Satan stender at han for antikrist, den store rei dreftjen, kommer å komme ned i for antikrist. Hva er øyebygd med gjæreren her? Du Satan er stig ned til det her, og Mikkel og Møe. Ja, til den rei dreftjen, han kommer å komme ned. Og han har bare en plan til å tøyne Israel. Tøyna Israel. Ty Herren kommer att stjötna ut fra Israel. Och i tusenare rydsenom. Och Satan höll det till. Han är så bytter att han höll det till att han kan förpurra Guds planen. Nej. Det kommer inte att lukka sig om. Herren kommer att tøyna antikristen vid bjärslöjkan och när kom och syn. Tack och lov. Det ska vara så bjärst. Ja. Jörn ska vara skäcka. Men Arendt här, så ska solen färra nyur i Jerusalem och middag. Huxa där till. Solen och middag ska knappliga blöva myst. Solen ska färra nyur. Inte för myst, ja. Tast entrum ska færa nýjur. Vitaðu hvað það er? Ég kan gott fortælla þetta kunda. Ja, jörn ska koppa. Hon ska simpelt en koppa. Það skulle vera rævli stormar og rúlaukar á jörni. Og svo að hann að það skal hún ríja som hann fullur með afur. Hún ska vinkla. Och jag natui, hon ska ju finna ordlan ta rätta balansen. Ta vera ett polarskifte, eller ett polskifte. Ta vera det. Ta vill säga att knappligen i en där, solen är mitt över Jerusalem, så ska göra en koppa och en alltså tvåst. Om man är helt eller en fjärring bara simpelt än och det ska knappliga bara blå myst i Jerusalem. Och ha det ju. Sjöln ska vara nyur alltså. Knappliga nu. Och ta sig att det kan hända på en ja, nere för en halv en timme att det händer. Ja. Yeah. Herrens stavor ständer för i hånd. Och nästan allt som är profeterar, alltså en större pastor av profetien som mangla kommer att gänga ut på stötta tog i halda dörr. Alltså tar kristna och änderfötter som studerar profetien tar sig att dessa tjejlurar och allt det här. Det är tjej vrögeskalnar och profetierna tjatt om luttla profeten här till sörst. Då har profeterat om herrans det och sådligt. Det kan allt säga om att gänga ut på en tjej till 20 år. Ja. Och det ser ut som vi är och kommer dundrande in ut här nu. Det ständer bont för framman. Jag är spänntor. Jag säger vid Jesus kvann morgon här jag gläder mig. Jag glömmer till du kommer. Ja. Det som må hända, det må bara hända. Lätt oss bara komma. Antikrist och ditt och datten. Förfylltjink. Hötte jag av, ja. Tack mig bara först. Det är inte jag. Tjopp hötte jag av mig bara. I färg bara hem som en rakett. Det glömmer mig till. Pura klarer. Dundrande klarer. Ja. Som att säga... Alexanderska bojblir er och tan röjna skräpa som du kan spläka av kosten. Ja. Yeah. Ja. Yeah.
Nei, tida finnes jo eina røyna nu. Eina bysantiska bøybel. Som, så vitt som jeg vet, her bare ein eller tvær feiler. Oi. Hon altså hon røynar jo betre, så det vel en negv. Røynar jo betre enn hina bor til sammans. Om du så sveisar hina bor sammans, altså. Så det stadverk Alexandrisk skrepa. Så mykje held vatne. Nei. Ja. Det sier dere bare. Og så kunne de flenna og spotta som de vilja. Det var ikke bare tikkere dumhøyt. Ja. Nå sier du det her til lukka mykje, så du omkann de elskar Guds år. Eller du bytter, eller bæg for deg, og kanskje blindur her at rett oss. Men som vi jo andalja blind. Som du ikke suttja. Som folk, du ikke suttja mun og tvoim versjon og tvoim biblion, altså. Det du ikke suttja til. At det er stendig ikke det samme. Stendig pura hver sutt, og det sier hjemme, at det i grunden det samme. Og så hikker man på at da man leser det, nei, det stender ikke det samme. Ja, men altså, du vet. Jeg vil jeg bare heve til at alt skal være bare alt, alt skal være bare i orden. Nei. Alt ikke i orden, alt ikke lykke. Og det slett ikke i orden at bøybler ikke rettar. Det ikke i orden. Det fløyter jo altså. Jeg var bare til at jeg finner ikke mer trutje reformasjonsbibler Luther, det gamle danske og King James. Og det det søren dansk som lykke, altså. Det ondant her at du sørst ankra mån, og det han så pikkeløydel. Men og i sinne moderne av biblen, at han har kjent røynefors, at han har vestkott og horst, gjør du en nødjan griskan tekst baserar på aleksandriskar mutilasjoner og perversjoner av Guds år, så biblen ikke langer biblen. Nei, tøyingarna til Dahl og Victor boar aleksandriskar, og i mån til til røynu røttu biblina, så må man bare si at dette her ikke biblen. Hatt ikke bare en annen versjon av Bibelen, nei, hatt ikke Bibelen. Tøy, jeg skriver akkurat, og jeg skriver tørre Bibelier, så skriver der vi en lytlum B, og en lytte B. Men tøy skriver om King James, og førske King James, så skriver vi en stærum B, Bibelier av stærum B. En ta heila ja biblia. Vi stauren ha og vi stauren be. Ja. Så man gjør vi en person. Dahl har ikke så mye forstand at han kunne skrive heila ja ante med stauren. Heila vår ante. Heila vår ante ved Lutlund. At han kan stå skøyna der vi kan. Ja. Heila i anden er en personur, og ta skriver man det av stauren. Det sørst jo i allan røyne på Bibliu. Du gamle danske øysene. Den hellige ånd, alt ved stauren. Ja. Til det.